Jeg har alltid vært veldig opptatt av, av lokal identitet, kultur og identitet. Vi som er osinger, vi skal kjenne at det er noe, og ja, det betyr noe å være osing. Og vi skal kunne være stolte av bygden vår, og stolte av den plassen vi kommer ifra, og stolte av språket vårt, og stolte av det vi ellers har med oss og har rundt oss. For det er noe av det som gir oss til mer lykkelige mennesker, det er jeg helt sikker på. Men så må ikke dette her da bikke over til oss til å bety at vi tror at vi er bedre enn andre. For det er vi ikke. Men da så, det må alltid likevel være slik at ja, da å være osing er noe annet enn da å være bergenser. Men ikke nødvendigvis noe bedre enn å være bergenser. Men det er noe annet. Og vi skal våge å være stolte av at vi er osinger. Du, dette er snitt faktisk av jernbaneskinner. Og egentlig så skal det jo forestille å være for osbanen, men det er det antagelig ikke. Jeg synes jo at dette er et strålende fint kontor. Her sitter jeg omtrent ute i elva, og jeg kan følge med på svanene som driver og svømmer her, og laksen som hopper, folk som går opp på gjestebrygga. Og av og til gjør jeg noe også. Så langt tilbake som jeg kan huske, så har jeg vært med og sett garn og sett line og fisket med snøret og rodd uselver. Jeg lærte vel å ro når jeg var 4-5 år, kanskje. Det er nok litt lignende på sjøen så på land. Bilene har overtaket for hesten, og ja, enten har du sier at motorbåtene har overtaket for robåtene, men kanskje like mye så har bilene også overtaket for robåtene. Så transporten har flyttet seg fra sjø til land. Ja, vi har hatt 100 år med biltrafikk, og så har vi hatt noen tusen år der sjøen har vært viktigste transport av. Når du ror, så er det du hører bare denne klokken i sjøen imot botten av båten, sant? Og snakker du om rekreasjon, så er det jo ikke noe så bedre enn å drive og ro og kjenne hvordan båten beveger seg i sjøen og føle bølgene, og du føler du er i naturen. Ja, kajak tror jeg kanskje fyller den rollen, altså hvis du bare tenker rekreasjon. Men veldig lite egnet til å fiske ifra. Så hvis du liker å fiske, og hvis det er en del av rekreasjonen, altså, så er det vil se at du setter garn ifra en kajak. Vi er jo kommet tilbake til den plassen der båttypen fikk navnet sitt. Og det gjorde han rundt 1750. Da kom det to båtbyggere som sto med elvo, med oselvo på her, omtrent altså DNB, hele til nå, i Kvarsid i Naus, to karer fra Tøsdal, og bygde båter. De var vel kjente for å bygge gode båter. Da kom folk, unge menn fra hele bygden, kom da for å lære å bygge båter hos dem. Og folk sa at de sto i elvo og bygde. Og det gjorde de selvsagt ikke. De stod jo på land. Men båtene da som var bygde i Oselvo, det ble kallet Oselvere. Utover på 1800-tallet så ble også Oselveren den dominerende båttypen på hele Hordlandskysten. Det er vanlig nok at folk kommer her og sier at de vil ha en splitt ny Oselver. Den som kjøper en robåt liker å ro. Så teker du 3 eller 4 åretak, så har du kommet opp i fart. Og da trenger du nesten ikke bruke kraft lenger, for da bare er det å holde ved like den farten, for båten siger. Han er bygd med en form som gjør at han skubber lite vatten framfor seg, han drar lite vatten etter seg, han flytter lite vatten, sant? Og han siger. Du trenger ikke bruke mye kraft. Skal du ro en plastbåt, de fleste plastbåter er bygde for å ha en motor på seg.
Og dermed så er det ikke bygde for oss å gå i sjøen på samme måten som den oselvare eller en trebåt er. Så når du da tar i til det blåner fra øynene, for å få litt fart på denne plastbåten, så får du litt fart på den, og så tar du årene opp på sjøen, så stopper båten. Og så må du bruke akkurat like mye kraft på neste åretak, og neste, og neste, og neste, og neste. For han gir deg ikke noe hjelp i hele tatt. Og så er han tvær bak, så han drar halve fjorden etter seg. Nei, jeg trener på å være pensjonist på den måten at nå er jeg halvt pensjonist. Så du skal kjenne på hvordan det kjennes å være hjemme, altså ikke reise på arbeid om mandagsmorgen. Men jeg trenger nok den treningen. For 2 år siden, så, for eksempel, så tenkte jeg meg at det er nesten utenkelig at jeg skulle slutte å arbeide. Så har det jo skjedd ting i livet mitt også, gjorde at det ble noe annerledes. Men nå er jeg nok mye mer der at det kan nok bli greit å bli pensjonist for meg også. Med kamera, hvis du ikke har vært. Skattkammeret vårt. Så du kan se på dimensjonen her, så får du et klart inntrykk av at det er ikke hva som helst av tre vi kan bruke. Vi er jo så heldige at det i stort sett er noe å gjøre her. Du skal ta over. Hva tenker du om det? Ja, hva tenker jeg om det? Nei, jeg tenker at det blir spennende. Jeg tenker at jeg må prøve å legge opp jobben sånn at jeg får bygd mest mulig båt. Og nå når det er såpass lite igjen av folk som faktisk kan faget, så ja, det virker som at statusen har økt litt i alle fall på trebåten da. For en del år tilbake så var det mest bare å ha det på Sankthansbålet så fort som mulig. Og få seg en skikkelig båt. Men det har jo snudd, synes jeg. Da å få båter i bruk, da å sette i stand båter så flest mulig båter kan være på sjøen, og at folk kan se at båten er i bruk. Det er på lengre sikt så er det beste salgsargumentet. Jeg prøver å forklare forskjellen på å ro en plastbåt og å ro en trebåt. Det skulle ikke være nødvendig å forklare. Jeg tror hun blir veldig god. Det er forferdelige bilder å ha i aviser. Hun er i alle fall 150 år, men hun kan godt være 200 år. Det er veldig vanskelig å si. Altså. Så det er en litt sånn regional øks for vårt område da. En Horda-bil som har vært mye brukt til båtbygging. Men altså her bruker jeg litt mindre øks da. Så det blir spennende. Jeg tror det kan bli gøy i alt. Vi skal også forvalte mye historie og mye kulturarv. Som er veldig lite igjen av. Og det er veldig spesielt at vi har så mye som vi har fortsatt. Og nå henger det på oss, sånn hovedsakelig da.